kjempefin sporstart. Nice. Se hva det ser her. Skjønner du at vi er på rett vei, Bianca? Bra, Bianca. Fint det. Blodkjent. Kjent på sted. Den går jo rett av det hjem. Hadde litt trøbbel i vinkel her. Skal se om det er gritt over vinkel. Det er veldig mye snø. Daven. Det er datta. Ja, hva var det du fant? Hva var det du fant? Hei, hei, hva var det du fant? Hva var det du fant? Hei, jeg tar en løs for deg. Åh, så flink du! Åh, så flink! Oi, oi, oi. Den brekker hele tellen. Åh, så flink du!